Har du noen gang mistenkt at noen sitter og smykkikker på deg når du er på fest eller ute i offentligheten et eller annet sted? Vil du lære en veldig enkel måte å avsløre deg på? Vi vet alle at gjesping er smittsomt, og det er ingen unntak når det er noen fremmede som sitter og ser på oss fra avstand. Så når du tror at noen sitter og holder øye med deg, gi dem en godt gjesp! Og følg med dem over de neste 10-30 sekundene. Sannsynligheten er veldig god for at hvis de faktisk satt og spionerte på deg, så kommer de også til å gjespe, og så har du fanget dem. Et gøy lite triks hvis du vil finne ut om den attraktive fremmede du ser faktisk holder øye med deg eller ikke. Og kanskje noe gøy du kan fange dine venner med innimellom. Bruk det ansvarlig, ha det gøy. Vi snakker snart.